Vi sminket oss til denne flighten. Og dette blir vel introduksjonen til vloggen vår. Jeg er på vei til Los Angeles med Nikki's Professional Makeup og Henry Ayusola. Hei! Vi ser på en 11 timer flight. Det er det vi har foran oss. Og jeg er super, super, super excited. Going to be good. Så ikke ut på noen vis, men det går fint. Jeg gidder ikke sitte i 11 timer med sminke på. Nå kan jeg hjelpe en gang da. Vi er i bilen. Vi har blitt hentet av en sjåfør. Sikkerhetskontrollen tok helt vilt lang tid. Jeg har aldri opplevd lignende. Jeg reiste en del til USA. Jeg tror vi ventet i kanskje en time før vi kom igjennom. Og da var det bare to spørsmål og så videre. Flyturen gikk superbra. Det var en ekstremt behagelig flytur. Jeg tror jeg sov store deler av flighten. Jeg klarte til og med å sovne med en brusboks i hånden, så våknet jeg av at jeg hadde veltet alt. Ja. Sjåføren har hukket opp med litt vann og... Yes, girl! Look at those nails, though! Like, honestly... They're so short now. Okay, so that's short. That's short for me, yeah. For you, okay. And I'm just over here, like, with my stuff. Oh, well, so now we are headed to the hotel. No, I... Okay, so me and Henry just discussed that I will be like kind of switching from English to Norwegian because I don't have any Norwegian people on this trip. So that's what just happened. So yeah, jeg skal snakke litt norsk, men det blir litt engelsk og bare måtte gå etter. And Henry does not understand a word Norwegian, so. I'm just You're just sitting in the background looking fabulous. Looking ugly. No. I look so horrible. No, no, no. Okay. Disse briller er alt for stort ansiktet mitt, så de der sånn hele tiden, men det får vi bare leve med. Jeg er fokus. Her er forresten dagens reiseantrekk. Jeg har på meg jakke fra Big Book, bergenser fra H&M, joggebukser fra New Yorker, sko fra Adidas. Oh my god. Det svære rommet. Hei! Og her er toalett. Det er så høyt under taket her. Jeg elsker at man kan se gjennom her. Lala! Dritgod plass her nede, da. Og sånn er utsikten. Jeg så ikke denne her med en gang, men her, vet du, er det et lite skap med strykjern. Det trenger jeg. Morgenkåpe. Minibar. Oi, så her var det jo rikelig valg mellom. Nice. Så har vi fått goodie bag! Og verdens søteste pute. Jeg vet ikke om dere har sett noe så cute før, men dette er en pute. Så har vi fått denne her. Goodie bagen. Det er meg! Ok. Oh my god. Så nå skal jeg hoppe i dusjen. Jeg ser ut expired siden det hadde vært en liten reisetid. Og det var sykt varmt i denne sikkerhetskontrollen. Så jeg trenger en dusj. Nå er klokken 4 cirka. Og klokken 6 skal vi opp på rooftoppen her på hotellet. Og møte de andre Nyx-lane, håper jeg. Så det blir veldig bra. Jeg har bare 2 timer på å gjøre meg klar. Så jeg må egentlig bare hive meg i dusjen. Og få gjort det jeg skal gjøre. Fordi at jeg må get that face on. On point. On point. Men jeg tenkte jeg kunne vise dere
Jeg har fått noen goodie bags. Jeg vet ikke om jeg viser det i sted, men også nye produkter. I mean... Fokusere. Jeg er så spent på disse her, altså, honestly. Like... Jeg skal prøve den i dag, det er noe helt sikkert. Dette er en highlighter palett. Vi har en... selfie ring light. Love it. Vi har en haug med lippies. Powder puff lippie. Og disse gleder meg til å prøve. Dette er nyheter som ikke er for salg enda, men jeg skal oppdatere dere om hvor tid disse kommer ut. Disse her mochi-palettene, de kommer ut i mars i Norge. Bare sånn at dere vet at de ikke er ute enda. Dead, that's my name. Så har vi... to øyenskyggepaletter. Love you so mochi. Like, oh my god. På Nyx Headquarter, som ikke står så lenge. Nå er klokken cirka 7:30 om morgenen. Og jeg skal ned til lunsj, nei, til lunsj, til frokost om et kvarter sammen med resten av gjengen. Jeg må finne ut hva jeg skal ha på meg. Jeg tror jeg bare skal ha håret i mitt chill i dag. Og ha det stritt rett. I dag har jeg på meg bare eyeliner, vipper, og denne highlighten, seriøst, den ser veldig, veldig bra ut. Det er den nye highlighten til NYX, som kommer til Norge i mars, tror jeg. I love you so much! Det er en sånn trio, akkurat denne her, som er fargen Arcade Glam. Så er det en veldig sånn lys champagne, en rosa og en hvit, ikke hvit, hva skal man kalle det for. Altså, se hvor sykt fin. Dead. Og så tror jeg at jeg skal ta på meg en red lip. NYX skal komme ut med noen lip... Ikke liquid lipstick, jeg vet ikke hva jeg skal kalle de. Men powder puff lippy. Som er da... Formulaen gikk med i går. Og formulaen var sånn at den varte på hele kvelden som en liquid lipstick. Men det føltes som at man ikke hadde på noen ting. Which is like... mind blown. Så jeg tror jeg skal på min røde powder puff i dag. Nå skal jeg bare kle på meg kjapt, og så skal jeg tusle ned, kanskje få litt orden på dette her. Reire. Og så får dere bli med til frokost da. Musikk.
sånn ble dagens outfit. Toppen og buksen er fra Ginnert Rekord. Nei, fra Big Bok. Og så har jeg på meg en hatt fra H&M. Og sneakers fra Adidas. Jeg bare viser sminken i dagslys. Jeg legger på meg den leppestiften jeg snakket om. Jeg skal se hva farge det er. Det er i fargen Group Love. What do we have for lunch? Tuna sandwich, I think. Tuna? Yeah. I got it. And I have some kind of like chips here. So this is like perfect for me. Yeah. 65%. Oh. Nå vi i Little Tokyo. Vi skal spise mochi is. Og så ser jeg noen Nyx-produkter. Så... It's good. The Grow. Skal kikke litt i butikkene og sånn. Jeg er på utkikk etter solbriller fra Ki. So where do you think we can find sunglasses? I have no idea, but I guess that it's like different floors. It looks like here we have a, like, what's it called? Escalator? It's called? Yeah. Yeah. Rulletrapp. Rulletrapp. I don't need a hit to believe that I'm living. You can lock me up if my tongue keeps slipping. I'ma keep spitting up rhymes I'm digging, and you can be my fame. Don't need a fast car to imagine I'm tripping. You can light it up, girl, I ain't the guy judging. And baby, that's all me, I don't need a boost. This is every part of me and every... Nå har vi akkurat satt oss ned på et lite gresk sted her i The Grove. Vi skal spise litt før middag senere. Det er veldig gresk her. You've done some shopping! And I've done some shopping! What did we get, Jacob? Vi både kjøpte... Kan jeg prate svensk? Ja. Jeg kjøpte på par Key X Desi Perkins glasögon. And you got... The same! Business. I can be your gun, baby, you'll be the trigger. Let's put up a show that we'll never forget.